Han er på siden, høyre siden, og høyre siden inn i bygget der, med deg nå. Faen! Hjelp meg, hjelp meg! Han er ikke sagt. Hent meg. Oi, der er jeg bak. Der han er. Down under. Enter, enter. Nei! Faen. En er den der? Ja, det er to som ikke er borte hos meg. Oi, ikke han har hoppet ut av det der jævla flyet på en halv meter. Nei, jeg prøvde deg å... Faen. Så røn! Fy faen, han er one-shot. Bare tepp meg, tepp meg kjapt. Åh, jeg tok en i hvert fall. Siste er borte. Han har sniper, han har kar, pass på. Nice. Bra jobba. Han ble en av henne. Er noen der borte? Jeg er rett bare. Ikke mot meg. Loved igjen der. Han så ikke mye busk i kampen da, altså. Du, den passer oss for han, sikkert. Jeg er på hylden da. Han er her. Cracka han, cracka. Tokka. Deilig en der. Da stasja. Tokka en plate av han. Truls, det må røse oss. Nydelig! Jeg vet. Jeg skal lokke den her. Ah, crack den. Ah, jeg vil telle den gjennom vekk om sniper. Emma, Emma, når du bare kommer opp på haugen. Ja, det er ikke så langt unna. Jeg er jo 10 minutter bra. Pass på høyre siden, du passer venstre. Nei, jeg ser ingen her, tror jeg. Men jeg er ganske sikker på at folk gjør det pushet hos deg. Nå er 13-2. Heartbeat, ingen. Ok, gå ned mot venstre. Kom deg dit. Spring, se om jeg kan lure ham frem her. Ja, ja, ja. Bare spring mot han, se om du ser han. Ja. Du kan egentlig bare springe helt vilt. Han kommer til å komme der nå. Gå ned mot blå, han kommer der. Helt sikker. Ja, han er på høyre siden av meg. Her. Faen. Helvete. Det går fint. Det er ingen problem. For det ser du, der finner jeg ut hvor han er. Det er mye bedre å gjøre det sånn. Ja. Perfekt. Ja, det var digg. Oi, the boys in the hood! Fy faen.